liten eller stor, så er det best for meg på jord. Du kan, Rune? Ja, selvfølgelig. Nå skal vi nemlig tilbake til søndagsskolebenken, for vi har fått besøk av assisterende generalsekretær i søndagsskolen, Maria Sammut. Velkommen. Og Irene Gunnarsen, konsulent i Vestfold og Telemark og ansatt i programavdelingen. Har dere, når dere ser tilbake, fikk dere mange gullstjerner og fisk i søndagsskoleheftene deres? Ja, absolutt, og de var veldig fine, men jeg var flink å pille dem av også da. Du, Irene? Jeg gikk faktisk ikke på søndagsskolen. Kanskje det derfor jeg har litt ekstra hjerte for det. Ja, og da for de som ikke er så innvidd i det, altså vi hadde jo i gamle dager, i hvert fall hadde vi sånne hefter med klistremerker som da var fisk og epler da. Ja, det hadde vi. Ja, det var og stjerner. Vi nede på, og stjerner, ja, så det, vi hadde med oss et hefte der vi fikk det limt inn, så det var viktig. Og det fikk man altså for oppmøte på søndagsskolen. Og søndagsskolen Norge, det er altså en sammenslutning av søndagsskoler og barnegrupper rundt om i landet. Maria, hvor mange grupper er knyttet opp til det pedagogiske opplegget deres? I dag så har vi rundt 1200 grupper som er innmeldt hos oss. Det er både tradisjonelle søndagsskoler på søndager, og så er det andre typer grupper. Kor og legoklubber og tirsdagsgrupper og så videre. Så søndagsskolen har egentlig utvidet seg sånn sett? Ja, søndagsskole er ikke bare søndag. Det er hverken på søndag eller bare skole. Det er mange dager i uka, og det er, som jeg sa, ulike barnegrupper, men også mer og mer familiegrupper. Fordi vi ser jo at foresatte ønsker å bruke mer tid sammen med barna, og oppleve ting sammen. Så det kan være barnekirke, eller Messy Church-bevegelsen som har vokst i England, som er familiegrupper som utforsker og opplever og leser og smaker på bibelfortellingene sammen. Ja, for dette med bibelfortellingene, hvordan gjøre flere tusen år gamle historier relevante for barn i 2023? Ja, det er jo det evige spørsmålet for oss alle sammen. De er jo relevante i utgangspunktet, men noen ting handler om språk. Det er jo bibeloversettelse alltid. Og så handler det om formidlingsform. Mange kjenner kanskje til flanellografen, men søndagsskolen er jo mye mer enn det. Så i dag så benytter vi ulike formidlingsformer. Vi vet jo at barn lærer på mange forskjellige måter. Man bruker både det kunstneriske, og man kan bruke teater, og noen vil lytte mer, og andre vil gjøre mer. Så vi bruker forskjellige former på å undre seg over, og på å lære å forstå, og komme i kontakt med bibelfortellingene. Og så har dere jo hatt en visjon i alle år om Jesus til barna. Dere har vel sånn sett ikke gått bort fra innholdet i det, men dere har likevel nå lansert en ny visjon for søndagsskolen. Fortell om den prosessen. Ja, helt riktig. Det har vært en prosess. Jesus er jo hos barna. Jesus er jo hos alle barn alltid. Og når man hadde dette Jesus til barna som et sånn type slagord, så trenger det jo et verb foran. Og dette ble ofte vi skal gi Jesus til barna. Men vi har reflektert mye rundt det at, nettopp som jeg sa innledningsvis, at Jesus er hos barna. Og barn kommer til bibelfortellingene med en tro allerede. Så vi har liksom reflektert rundt det. Hva er det vi egentlig driver med? Hva er det viktigste vi har? Hva er det vi egentlig formidler? Og vi formidler bibelfortellingene. Og dette gjør vi sammen. Vi gjør det sammen med foresatte, sammen med menigheter, sammen med hverandre, sammen med et kobbel av frivillige. Og dermed så ble visjonen, som jo skal si noen ting om hvor er det vi vil, det ble sammen inviterer vi alle barn inn i bibelfortellingene. Så det er et ønske om at denne visjonen skal si noen ting om at vi skal åpne opp, at absolutt alle barn, uavhengig av hvilken relasjon de har eller ikke har til Jesus i utgangspunktet, skal få lov til å komme inn i bibelfortellingene og møtes der av den levende Jesus, og få komme i en relasjon, i en tro
på Gud. Og ikke bare har dere en ny visjon, men dere har også lansert et nytt tweens-opplegg. Og det skal vi ta en rask kikk på nå. Vi altså litt av tweens-opplegget til søndagsskolen som du, Irene, har vært med å utarbeide. Du er altså da konsulent i Vestfold og Telemark og Buskerud og i programavdelingen. Nå så vi jo her et klipp fra disse fem viktige spørsmålene å stille til tweensa. Fortell om aldri alene-opplegget, dette prosjektet. Ja, sånn som vi så på filmen, så har tweens, tweens er jo liksom de fra 10 til 14 år, de har mange essensielle og sånn viktige spørsmål for livet sitt. Og det som er en utfordring til oss som voksne, det er liksom å være der og skape et rom for dem. Så det har vært litt av tanken, å gi dem et rom hvor de kan komme med hele seg, med aktivitetene sine og med lek og moro. Men at vi ikke overlater alle spørsmålene til mobilen, kanskje. Men gir dem et bra rom. Mm. Og dette var jo da pakke 4, så det ut som, i filmen. Men er det da, dette er forskjellige deler. Hvordan ser det ut? Ja, det er utarbeidet 6 pakker. Så hvert pakke går over 1 halvår. Så det er et opplegg man kan følge i 3 år. Eller så kan man hoppe inn midt i og kjøpe 1 enkel pakke. Litt sånn ut fra kanskje man ser et tema som er spesielt relevant da, for de barna man kjenner. Og hvordan går det å fenge tweensa i konkurranse med alt mulig annet? Du nevner jo ting her som kanskje er på et annet plan enn mange andre aktiviteter befinner seg på. Er det der dere fyller nå? Ja, vi ser at dagens ungdom og tweens, de er faktisk interessert i å være sammen med oss som er voksne. Og ha en relasjon til oss. Så utfordringen er jo å skape noen gode rom med aktiviteter som de liker, men også bruke den delen som vi virkelig vil gi dem nå, for hverdagstroen sin. Og skape det som en god setting, som nettopp Aldri Alene har jo fokus på å ta opp relevante temaer, og i tillegg at de skal få respondere, ikke med sånn prating, men med emojier, eller popcorn, eller å løpe. Ja, det er mange spennende varianter. Hvordan har responsen vært på dette opplegget så langt? Det har vært... vi ser at det popper opp grupper nå, fordi at den ble lansert rett før pandemien begynte å slokke ned alt som var. Så jeg var akkurat inne og kikket på tallet og ser at det er godt over 350 som er i gang med grupper. Da. For det er jo en utfordring i dagens samfunn at det er krevende å være ung, og at kirka og gjennom kirka og menigheter har søndagsskole som kan drive på med andre ting. Nå har vi lært at det er mer enn vi vet. Mm. Så det er en fantastisk flott å registrere og få høre om at det er sånne tiltak fungerer og er til stede. Så det er bare en ekstra motivasjon for at dere fortsetter. Jo, takk. Og det er jo vi veldig glad for, at det er veldig mange frivillige der ute, og foreldre og andre som har liksom hjerte for tweensa. For vi vet jo ut fra forskning at vi kaller det sånn 4-14-vindu, og vet at det er da barn bestemmer seg for hva de skal tro på. Så vet vi også at de fleste som bestemmer seg for hva de ønsker å ha som fundament i livet. De gjør det før de er 12 år. Det er ganske tankevekkende for oss. For veldig mye av det vi driver med handler kanskje liksom enten om de minste eller om konfirmasjonsalderen. Så det er kjempeviktig alder å nå, egentlig. Mm.
Mm. Så hvis dere som ser på jobber i en kirke med denne aldersgruppen, så er dette verdt å sjekke ut, altså aldri alene fra Søndagsskolen Norge. Takk for at dere kom. Takk for at vi fikk komme. Da er vår tid over for denne gang, men fortsett å sende oss tips om små og store gode nyheter der ute. Og det kan du gjøre ved å sende en mail til hovedkontoret@tvl.no. Takk til de fantastiske gjestene våre, og takk til deg der hjemme også for at du var med oss denne første påskedagen. Og har du sett dette fra hytta, kjør pent hjem. Vi ses igjen neste søndag. Ha det bra! Ha det.